Og satt, livet ikke alltid latt. Hei, hjertelig velkommen til Vakurleiki.fo. I dag så får jeg fortelle deg om min vitnisburð. Siden jeg var helt liten, har jeg vært så signa at jeg har hørt Guds store kærlighet til meg. Gud sier han elsker meg og døye for meg. Fire er bjørget mer fra en evig fortapelse. Men som når jeg er gammel, har jeg enn ikke tid mot Jesus. Jeg minns at kvelden jeg var i møte, og en taler sier, vær ikke høym før du tid mot Jesus. Men jeg får tog veldig høym utan jeg har tid mot Jesus. Og en dag jeg var i sundagsskolen, så lærte jeg minnesvers utan at Salmer 38. Harrin hyremun, mer fattast ikke. Og først kveld jeg var benjen for myskrenon, så sier versen for meg selv. Harrin hyremun, mer fattast ikke. Harrin hyremun, mer fattast ikke. Inntil det sånn er. Og et undervoldt er det merke til hver, hvordan jeg kan fri effekt ved å si etter verset. Jeg merker kraftene og i året Guds. Det stender nemlig, røyde Guds ikke år, men kraft. Vi slukere kraft virker i år herrens og fikk valg. Årsøkjen at jeg leser alltid sånne vers for dikken nemlig at jeg trykker at år Guds Bibelen ikke bare år, men kraft. Og til hente kraften i Bibelen og i året Guds som løyde med til frelse. Bibelen fikk meg å skilje at jeg har bruk for Gode. Bibelen fikk meg å løyde etter som frien som Jesus gjør. Men det var ikke nok for meg bare å si et vers hver kveld og få løsninger fri. Jeg ønsket jeg få sanna fri, en sanna fri som får inn og kvult i hjertet, som var det kvende og alltid. Men jeg var uten god, godleis. Jesus bor ikke i min hjerte, og jeg har ångat til byen kommet inn i mitt liv, inn i mitt hjerte. Det stender jobb, hin godleise liver og endest alle sine dier. Tal seg, han som utan god, han som godleser, han benjen. Han ikke fri, og hin godleser har mange plaver. Det hei jeg. Og kvelden spurte mamma om himmelen. Hun sier meg fra om hvor så vekkert det var. Gøtene av godel, og hvor så ønsken pyna og sorg var her, men bare godt. Årene om himmelen legger oss som skjøtter for meg. Og jeg engst til å komme her til et og her. Det stender om himmelen. Han skal torska hverst tar av egen torra. Deien skal ikke være langer. Og hverst sorg, skrutsk eller pyna skal være langer. Tog fyrre færre. Han som jo har satt noe sett, sier hygg gjør alt nytt. Hine 12 porsene var 12 perler. Hverst porster for seg var øyne perler. Gøta sterens var røynt, gull, klart som glas. Stjernen tørver ikke sol eller mann at lysa seg. Du dørte Guds lyser han opp, og lampe Jesus ljós hans her. Hetta var så spennende å høre. Og jeg minns du sier, wow, jeg vil slippe her til, og slippe at lette gå steg til jeg dødde. Men jeg visste jo også at Jesus fortsatte å komme etter. Jeg visste at om Jesus kom etter, og jeg enn var godleis, uten Jesus i hjertet, så for jeg var etter at Jesus tok alle sine bøtten hjem til syn. Bøttene som hadde tro av Jesus, som åtte han i hjertet. Han som vittner dette sier jo, ja, jeg kom kjøtt, amen, kom Herren Jesus. Her er det som jeg ser i Bibelen at jeg var en syndere. Bibelen sier at jeg var synda og tog må fattast. De mangler dårlig Guds. Det vil si at jeg var ikke undantak. Hvor så lydel og uskyldig jeg så ut, så har jeg løye, ståle, sagt avsatt, blir fortrevet min syskjen, ikke akta min foreldre, blir øversjuk, hent med, heta, og har valgt andre ting fram om god. Jeg var skyldig i møyre enn øynene av henne tog på henne. Tid det var hårdt at sagt hver vi henne er gamle. Du måste ikke drepe, og han i dreper skal være sikker for domene. Men jeg sier dere at ført han som åttan grunn ytterlig ved brødsjøen, skal være sikker for domene. Han sier ved brødsjøen reka, skal være sikker for ranen, og han sier dåretøyen skal være sikker til eld helvetes. Tui tann ui heldur alla leuna, men snaver ui øynun, var sekur ui öllum. Så var sek ui alla leuna. Jeg har jo vært utan grunn et vi bodja min og siste mine. Jeg var en syndare og en stor syndare, og jeg visste det. Jeg visste at jeg har jo ikke anna oppebord enn straffgods iversyndene i min livet. Og straffgods iversyndene deie. Deie mest skyldnaver fra gode og i atler ever og i eldskjegnen. Det stender at om onker ikke fann skriva vår i bok livsens, var han kastet vår i eldskjegnen. Jeg visste at jeg var godleis, utan god i hjertan, og tog var mitt navn ikke skriva opp i bok livsens.
Men jeg visste at jeg hadde en møveløyga å være bjerg undan det som rævlig og skilnei. Jeg visste at Jesus elsker meg mer enn alt som var til. Han elsker luttle meg, og han hater syndene i min liv. Og skal jeg være ærlig, så hater jeg øyne syndene i min liv. Til at hun legger så negv mellom meg og mine vinnfolk og familie. Men det stender, og jeg tror kærløyde Guds åpenbære og vuster mellom åkere, at Gud har sett sånn hinn øynbarna og i heimen, for at vi skulle leve av samfunnet vi honom. Og i hesten kærløyden, ikke at vi da elsker Gud, men at han har elsket oss og sendt sånn Jesus til båd for det synder åkere. To Jesus elsker meg mer enn alt. Jeg ser sjølvan, himmelen og dårdene her, så kom han nyer av hjørnet. Han sette seg sjølvan lagt. Gud gjørdes til menneske, og han som var så gauer og fullkommen, var omringaver av ødlom rævløgene og i hessen heime, for mine skuld. Synd, krutsk, hater, domeskaper, øvensjuka og alt annet. Var Jesus omringaver av alt det som bestemmer hessen heime. Og høyest alt dette, så var han gauer og han synda i omgater, til han yngste er bjerga mer. Ja. Hesen, store, øyelige, olversheimer, underfodelskaperen, Jesus, døye og Golgata for meg, for jeg kjøver meg fruja ur valde satans. Jesus helt at jeg var verd at dødja for, og han helder at du var verd at dødja for. Det stender, Kristus kjøpte okkon leis undan bannlårene, ta han var bann for okkon. Du skriver bannen var ikkført han som hongret treje. Jesus var hongter og på et tre, her han tog alle syndene som og to har gjørst. Og ikke den øyneste synden var glemt. Ikke den øyneste, minste eller største synden til som Jesus ikke deg for det. Så han sier nemlig at det fullgjørst. Det mester at Jesus utstrykker alle syndene av listanen. Han fyrirgav okkon ødel misbrott okkara og utstrykker skulderbrøvet mot i okkon som vi båven søgnon gikk okkon imot. Han tok det bort ved å negla til av krossen. Han avvåpnet tegnene og valdene og gjør det til skammar for i eion aldra. Ta han av krossen og vorste seg som sier herra iver tøymon. Jesus gjør det alt. Og gjør det enda Satan og øyntler hans rett til skammar. Tog han vann syren av krossen. Jesus døye sikrande. Tog han yngste, han vilde gjøre alt for å bjerga ter og mer. Blåe tja Jesus som rann ur sjujo og hunden og foten hans riggeren som var oppsliten for togna skuld. Han gjør det alt for det. Blåe til Jesus, deg hans betalde syndene, utstrykket i syndene og gav nytt liv. Blåe Jesus sånne hans rønser okkom fra alle urettvise. Vi leser mengene i Bibelen. Jesus sier, trygg togin hever frelst det. Jesus gjør det nemlig alt for okkom. Han gjør det alt for okkom. Og til okkom bare at trygge at Jesus sånne Guds, og at han døye for å betale okkara synder. Öll hava synda og tøymu fattast ur Guds. Og det var rettvisgjørt fyrir åndsje av nøye hansara. Vi endurløsingene, bjergjengene som i Kristi Jesus. Således kunne han god rettvisgjørt at han som hever trygg av Jesus. Rettvisgjørt av trygg har vi nå fri vi god. Men av tog vi vite at mennesker vil ikke rettvisgjørt av lovverskån, men vi trygg av Jesus Kristus. Så har vi øysene tro av Kristus Jesus, fordi vi kunne være rettvisgjørt vi trygg av Kristus, og ikke av lovverskån, tog at lovverskån være ikke holdt rettvisgjørt. Tid jo bøtten gods vi trunne av Kristus Jesus. Tog av nøye det frelst vi trygg, og det ikke at ingen sjølvån, det gava gods, ikke av verskån for at ånden skal råse seg. Og være funnen av honom, ikke vi rettvise mine, henne som loven men vi rettvisene som vi trygg av Kristus, rettvisene fra gode som grunda og ha trygg. Utan trygg det omöjligt att takna skode. Till han som står framför God må trygga att han och att han löner taimon som söker han. Att Kristus vid skynne skall byggva och görstan tickare. För att för han som tror hever
evigt liv. Du så älskar god heimen att han gav sån hin øynbarna fyrir kvart han som tror og han skal ikke fortapas, men hava evigt liv. Og Jesus sier sjálfur, sannlega sier dikkum, han tror hever, han longo hever evigt liv. Så vi vera frelst vi at skikva av Jesus. Og til ungen utlever til vi leser det gjennom alle bøyblene, vi vera frelst vi at skikva av Jesus. Vi at skikva at verskansere og Golgata var fyrir med. Og Jesus ikke ikke vi skulle gengå i vast om vi er frelst. Så skriver han i bøyblene, hetta jo skriva til tikkerne, til tøyen, fyrir at de skulle vita, for at du skal vita, at tid hava evigt liv, tid og skikva av navn Guds soner. Verset sier, hvis jeg setter mitt navn inn, hetta jo skriva til Dino, for at Dina skal vita at hun er evigt liv, hun utrur av navn Guds soner. Jesus sier jo okkur flere løfter i Bibelene. Og om du jottar for gode, at du er en syndere og du bruk for bjergingsene som han gav av Golgata, så er hes løfte og i Bibelene personlig til tøyen fra gode. Ber du Jesus komme inn i ditt liv, så skal han røynsa det fra alle urettvise, fra alle synd, utstrykke skulderbrevet og gjøre det her evigt liv. Jesus har gjort alt, og han gjør alt. Du skal bare si ja takk. Og evigt liv metter evigt samfunnet vi god. Vi vil være bjerga, vi trygg fra til rævlige skyldnegnom, eldsjeknom, og vi vil være bjerga til et evigt, fantastisk samfunnet vi god, som blir her, og dette livet så slipper ut å være sammen med god i alle evigt, i fantastiske steder som vi da lyser om. Jotta vid synder okkara han trofastur og rattviser, så han fyrirgjør okkun syndene og røyser okkun fra alle urattvise. Men vi vanta etter lyft i hansara, nudjar himlar og nudjar jord, her rattvise bor. Og det her i himla. Og jeg som sa med Jesus, jeg vil lov at det er rett. Harrin, han som gonger 8 fyrt her, han skal være vid her, han skal alls ikke sleppa der og alls ikke føra fra der, du skal ikke øttast og ikke reast. Og satt er satt, livet er ikke alltid latt. Og derfor det helst ikke at man skikvande, alls ikke. Men Gud har lova at han får være vid her. Og hetta verset til tøyen, du kan sette tøytene inn. Så selv om vi kan møte troplagen i livet, så har vi lyftet oss om at han er vi okkon. Og vi tar unga grunn til å være bensin eller øttast. Og Jesus sier at om du trorst, og han ser verska Golgata, han kom inn i hjertet og blir herren til livet, så er Jesus Herren, løyeren og papen ut til livet. Kærlighet Guds til tøyen er større enn alt. Det er større enn kærligheten som du har vist nøkken øren. Det er større enn kærligheten nekker du har vist her. Det er en fantastisk og underfull kærlighet som alle tre fettler borster. Og ta Jesus har frelst til øynefor, så er du alltid frelster. Øynefor frelster, alltid frelster. Vi vet Gud har lovet at ånd skal skylde oss fra kærlighet Guds, ta vidt å sette oss alle til han, ta vidt å tidlig med tronen som akkurat frelsere. Og ta personlig så ikke hvordan Jesus elsker meg, hvordan han har bjerga mer fra, hvordan jeg underfullt han har bjerga meg til, og det er så ikke at løften som han gjør meg på Bibelen, hvordan han elsker meg, hvordan han ser kærlighet aldri fettler borster, og hvordan trygg i hans hånd der er frelst, så flyter mitt hjerte iver og i kærlighet til hans herre. Og jeg kan ikke tia om Jesus, og tog ikke så negativ for at du skal komme og kjenne Jesus, som du frelsere, som du pappa, og elsker det aller beste vid. Da stender nemlig, han er bød for synder okkara, og ikke best okkara, men for synder all heimsens, allan heimen. Jesus er det for ødel menneske, og ikke menneske er et undantak. Og Jesus ønsker at ødel menneske, øysten til skulle komme til trygg av han. Honom som vil at ødel menneske skulle være frelst, og komme og kjenne sannløyken. Og dette er sannløyken, Bibelen. Jesus ønsker at vi skulle ødel komme til trygg. Han ønsker at du skal være frelst, og han ønsker at du skal komme og kjenne sannløyken om det sjølvan, hvordan og medlem du har elsker, og hvordan største vire Gud har lagt ui til. Det er sannløyken, og Jesus har gjort alt for okkon. Men vele ligger til endans tja okkon. Mer der. Og vi vil takke imot det eller ikke. Det er som en gava. Jesus har betalt for gavene, pakket den inn, og bor henne til din hus, høyt til horna, og han stender og bor etter en sfære. Leder du opp og sier ja takk, eller sier du nei. Kanskje sier du ikke, og leter horna bare være atter. Til øyne nei. Alt annet enn ja til Jesus er nøy til Jesus. Alt annet enn at takke imot frelsene er å vreka frelsene. Så det lett ikke standa til, men takk imot Jesus vidtrykk. Bare nå vil jeg si en bønn til hans herre. Og årene du nøyder ikke så farlig. Til Jesus skylder dine år, han skylder dine tanker, og han skylder ditt hjerte.
Och det följde efter att mamma hade sagt mig från himmelen, så spurgade jag henne, mamma, vad ska jag göra för att bli frälst? Och jag minns jag också så om det, jag visste inte vad jag skulle göra. Jag visste Jesus var det för mig, jag visste att han var det för mina synd och jag trodde. Jag säger, mamma, vad ska jag göra? Mamma säger, Tina, du ska inte göra. Du är inte efter att det göra. Du ska bara trycka att det här Jesus gör det Golgata var för det. Och så kan du be kom in i ditt hjärta och säga, Jesus, kom in i mitt hjärta. Och jag minns jag var så glad att få veta det. Så da mamma anfører den ut vid att be, så battlar jag mig i sånnsna och i mörkron och jag säger, Jesus, kom in i mitt hjärta. Amen. Jag tror att det var allt som skulle till. Och att han där så minns det går så stor en underfulla fri jag fick i hjärta. Att Jesus har gjort allt. Och det fick mig en insteg att fortälla ören om Jesus. Så jag med spurning till tog in. Hever du det inte vad Jesus är? Avgören, hon är tog in.